Velkommen til en ny vlogg. Jeg spurte venninnene mine hva de liker å se vlogger, og det eneste de svarte er egentlig bare ting som jeg gjør hver dag uansett. Så dere skal rett og slett bare se hvordan livet mitt er i denne vloggen her. Så i dag er det søndag, og jeg er hjemme hos foreldrene mine i Uvdal. Det som skjer i dag er at Madeleine kommer nå snart, og så bortsett fra det så skal jeg egentlig bare gjøre fysikk, som jeg tar som privatist nå. Ja. Så sånn er det. Nå skal jeg bare sette i gang. Fire timer nå. Det tok litt lengre tid enn noen av oss hadde forventet, men nå har vi fått gjort en del. Og jeg er egentlig litt sliten nå, men jeg må tilbake til fysikken min. Så det er det jeg tenkte å gjøre. Så er det middag snart da. Ja, det er planen. Til Bærum, og jeg har sett på Farmen siden jeg kom hjem og spist. Så nå er klokka egentlig alt for seg. Den er 11:30. Ja, jeg har ikke å legge meg her. Jeg begynner egentlig sent på mandagen, men jeg pleier alltid å møtes tidligere med noen av vennene mine, fordi eller også de av vennene mine som tar fag som privatist, fordi da kan vi jobbe litt sammen, og det er mye mer motiverende. Så på mandager og tirsdager så gjør jeg det. Ja, jeg er egentlig litt sliten nå. Det er noe å sove. Vi ses i morgen. God natt. God morgen alle sammen. Da er det en ny dag, og jeg er klar til å dra på skolen. Jeg har ikke tatt en kjempelang skoledag i dag, men jeg har hele dagen norsk, så det er ikke så mye variasjon. Og etter skoledag så får jeg besøk av en som heter Helene, og vi skal bare, hun har en fysikkprøve denne uka, og jeg har en kjemiprøve, så vi skal bare øve på det.
sammen. Hadde ikke vært for at han skulle komme, så hadde jeg innrørt at jeg må sove i dag. Åh, jeg er så trøtt. Altså, jeg klarer ikke å snakke mer. Jeg tror jeg bare må høre litt musikk. Ja, forresten. Så, ja, jeg spiser frokost på badet. Ja, det er kanskje litt ekkelt. Men det er det jeg må høre for å rekke å spise frokost. Så det er bedre enn å droppe frokost, tenker jeg. Nå skal jeg høre på nummer 4. De har gitt ut et nytt album nå, som er så fint. Okay, Katrine og Harim har kommet. Nå kan fokusen skjerpe seg. Ja. Og Katrine fortalte nettopp at hun holdt på å ikke sminke seg i dag. Så sminket hun seg bare på vloggen min. Og måtte droppe frokost. Ja. Hvor din bananfrikten kommer og går. Hvordan kan det? Ok, så nå er jeg hjemme, eller jeg har vært hjemme en stund. Og Helene er på besøk. Vi har spist middag, og nå skal vi gjøre kjemi og fysikk, og vi spiser is også. Ja, så nå koser vi oss, eller hva? Nå koser vi oss. Så nå lærer Frida å hekle, fordi Helene er datteren til kunst- og håndverklæreren hennes. Så nå jukser hun litt her. Jeg dro den gjennom de to, og nå er den helt fast. Er det meningen? Fast? Jeg tror ikke det går så bra. It's time you let your guard down for someone like me. I'd say I'm settled. Nå lager Frida boller her. Det har forresten gått en stund. Det har forresten gått en stund til jeg filmet sist, ja. Som mat- og helselekse. Ja. Så nå skal vi se på Kardashians og spise boller. Ja, men nå har vi jobbet veldig lenge, så det fortjener vi, synes jeg. Ja. Jeg har ikke gjort en dritt, jeg. Har du lagt boller? Ja, men jeg har lagt boller. Ja. Veldig god middag! Bra! Tusen takk! Det er veldig særlig! It's too bad you'll never know. Yeah, I came to... Og så nå er det kveld, klokka 9:30. Og vi gjør oss klare til å sove. Sånn dagens Kardashian-episode. Det var ikke så morsom. Nei, det var ikke så dramatisk som det pleier å være. Nå gikk Frida for å snakke i telefonen her, så jeg tenkte at jeg egentlig kunne avslutte denne vloggen her. Jeg har egentlig hatt to fine, men travle dager nå, som dere sikkert har sett. Men jeg har egentlig likt å bare ha en vlogg hvor jeg faktisk filmer hva jeg gjør til vanlig. Ja. Jeg har liksom ikke hatt så mye opplegg, da. Men det har vært fint. Du, nå er jeg midt i outroen min her, Frida. Unnskyld. Men i hvert fall, det jeg tenker å gjøre nå, er å... Ja. Det jeg tenkte å gjøre nå, for jeg skal sove, er å tenne litt duftlys. Og sitte i senga mi og lese kjemikapitlet som jeg skal prøve på torsdag. Ja. Nå bare distraherer du her. Sorry. Ja, men det var egentlig det siste jeg skulle si. Husk å abonnere på kanalen vår. Kommenter hva som helst under. Nei, men det var hvertfall. Skal jeg gå her? Jeg skal... Nei, jeg er ferdig nå. Tell her how I feel. Because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls. Det matcher...
Or at least I try to be. Cause I hope that I'm not showing. How I feel for her, but she won't feel the same for me. I've got this picture in my mind. It's just the two of us, just the two of us. But I know I'll have to try, try to let her go, because she won't be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's given me these feelings that I've never felt before. But she will never know that I love her so well. She's with somebody else and